Er det skrytebilde? Det flaksebilde. Har du mye små veggen? Ja. Det er det jeg kjenner. Det er det. Oi, de har Disney-paraplyer her. Jeg har allerede en pakke I veska min, så jeg tror kanskje det holder seg for meg, for jeg ikke kjort meg fra den. Å ja. Spiste to skåler med korn. Hva det du skal ha? Det helt samme som I går. Oi. En double pack med en bønn med hvit opplegg og en med... En med pizza. Oi. Filmes. Men se om jeg har de har den som på resting time. Yes. Oh, so good, yes. Fikk du noe på nesen til? Jeg tok det bare. Hei, hvor mye mat fikk du egentlig? Litt salt. Ja, det holdt nok med en, ja. Her den. Oi, mistet du maten? Ikke sitte den bak der. Oi. Det var en mat godt. Ja, ja. Det litt lucky. Det var skikkelig mye sånn, da. Det var skikkelig. Jeg liker at sånn, vi begge to kommer hjem med litt sånn japansk fashion. Du kommer hjem som sånn der hipster Japanese boy, med sånn kåpe og skjerfeffra og muligens dad shoes. Ja. Jeg kommer bare I sånne big hoodie street style fashion. Det veldig fint, da. Det veldig nytt. Burde vi ha tatt sånn der eldre krus? Det noe vi føler vi burde ha gjort? Ikke for min del. Ja, men da kan vi ikke ha. Hvis du har veldig lyst, så absolutt med, da. Ja. Jeg tenker det hadde sikkert vært koselig, men jeg synes egentlig kanskje det hadde vært minst like koselig å bare tusle langs kanten her, og det har vi jo gjort noe I. Sant. Og så tok vi jo båt på, I Hakone. Så båtopplevelsen har vi jo hatt. Når var de båtene fra, trodde du? Eller trodde du? De båtene? De her fone? Ja. Jeg vet ikke noe de fra, men jeg vet at de har... Eller stilen. Hvor de modellerte på sånn edo. Hva var det vi skulle starte med I dag? Skal vi starte med akvariet? Og så adventure oss litt I litt kaker. Men du, på, før vi kom så så vi også på sånn der restaurant med roboter og sånt. På denne videoen. Det var ikke denne kawaii monsteren. Nei, jeg tror ikke det. Jeg vet ikke hvor det var sånn der dinosaur eller noe sånt. Åja, ja. Den kostet er like mye som en gang til Disney. Sær? Oi, jeg hadde heller en dag til på Disney. Ja. Blir du mett? Mm. Pans beste dessert.
Yep. Filmar du något? Nej. Jo. Och jag tar upp kameran och pekar emot dig. Tror du det är till filmen? Ja. Jaha, hopps. Jag har fortsatt lite lyst att smaka sån. Ja. Den. Men, den ser sykt digg ut. Den ser sykt digg ut, men jag följer lite jag kan orka så mycket på den. Vi kan dela. Har du lyst på det? Nej. Nej, inte nu, jag blir lite kvalm. Ja, jag tror egentligen också är lite kvalm. Jag tror jag bara måste följa med kaffet och så kan vi gå vidare. Samma. Jag fick kika in. Jag tror. Är det till att festa på nu eller är det bara till liksom att det är pynt? Kanske, kanske. Nej. Var det söt då? Ja. Men jag vill hellre ha ett sån där big boy mugg. Oj. Den här hade inte Pikachu på, så jag bara Pokémon Monsters och så hallen. Oh, ja. Men de här var lite sötare. Jag likte egentligen baksidan bäst tror jag. Ja. Jag likte det gott, men det var som du sa, inte så stora. Nej. Det var inte så dyra. Skjønner du, hva er forskjellen? Er det disse her? Hva er det? 1000? Er det noe? En blomsterpotte? Kanskje. Kopp? Question mark? Oi. Oi. Muligens. Håller du kunna bara få en kolla mig? Gör det. Men då har du en till en gäst då? Ja. Då kan dra vara fem samman. Jag har aldrig gäst det. Du har mig på besök. Det är sant. Det måste vara lite söt. Ja, det är skicklig mer här då. Kan alltså hettegensere. Då går jag hellre och köper för den här var cirka halvpris eller lite över halvpris på den jag har på mig. Då går jag hellre och köper liksom en till av de här här. Lite trångt, lite folksamt. Men jag har liksom lyst på en kopp. Jag föredrar egentligen att tänga eller ha plats väldigt mycket för koppar. Nej. Gör en skål. Så ja. Det är väldigt Jag köpte den här när jag var på Pokémon centret. Och jag ännu inte brukt den. Skål. Men jag syns den var skickligt söt. Ja, den var jätte söt. Skål. Skål. Den var lite fin då. Ja, det var det att grät för den. Inte tål uppvaskmaskin. Uppvaskmaskin. Och det har inte det där. Jag glömmer alltid att du inte har det. Oj, säl. Oj, de har flera. Ja, och så tror jag de kan upp där. Så kul. De var söta. Det var kul. Jag kan inte. Ja, det är Kalifornien. Ja, okej, okay, så de har hela, de har allt här och detta här då. Åh oh, ja, ja, för de går ju på land va? Ja, ja. Det är ju grejt att se att de har lite plats i alla fall då. Men de verkar skikligt glada att bara sån där cirkla. Ja, jag var så mycket cirkla. Alltså de är ju glada att bara bruka fart och sånt generellt så att de bara har en cirkel kanske det de brukar. Men cute boy det där.
De ligner litt på sånne der hunder, bare under hånden egentlig. De er jo faktisk der. Det er det ting de har her på byen utenfor. Det er skikkelig nissepingvin. Det var skikkelig svære. Er det pingvinene? Men det var jo fint her da. Ja, det er herlig. Det ser ut som det liksom de vinene kan gå herfra til det området der. Ja, jeg tipper de har noe sånn, de kan svømme under her et eller annet sted opp bort litt. Så de kan sikkert være på, kanskje de kan gå inn nå. Ja. Ja, han bare gjemmer seg for kamera. Det er en bak her også. Det er der også. Så her har de sånn, her er sånn pittesmå. De er litt søte. Hæ? Det gjør jeg oppe. Oi. Jeg tror ikke jeg får med på kamera at de røyker. Nei, de gjorde kanskje ikke det så mye nå. Hæ? Sånn røy. Jeg synes vi burde ha gjort dette her litt oftere. Sånn, kjøpe frokost på 7-11 og bare sette oss ut og spise ute.
Det var väldigt kul. Mm. Och det där bönsa var ganska god. Mm. Speciellt pizzabön. Pizzabön var väldigt överlägsen i förhållande till sweet bean paste. Det får jag bara. Sweet bean är ju så god. Mm. Jag har lite lust att finna en fishy till idag. Fishies. Oh ja. Mm. Kanske se vad slags annat fyll där än bean paste. Just det, på det som är vaniljfishy. Ja. Ja, var det vanilje det var? Så det var noen sa det vanilje. Mm. Åh, oh, man får spise. Mm. Hvor vi skal i dag? Den Takeshita har skjedd ut. Ok. Og så hvis det ikke så spennende der, så drar vi til Shibuya. Eller hvis vi har tid, så reiser vi på begge. Takeshita er jo i området. Ja. Ja, men da passer det veldig bra. Med siste biten. Mm. Vil du smake på det her? Ja. Den hadde litt kunstig smak av den. Den ser super kunstig ut. Den var litt spesiell også, for den var sånn hard utenpå, eller litt hardere utenpå. Og så var den litt sånn mer kremete is inni. Kald? Den var god den. Mm. Men det var litt vanskelig å spise. Ja, spesielt etter en varm pizzabønn. Ja. Etter en varm pizzabønn så smakte den bare veldig, veldig kaldt. Hei. Tror jeg? Ja. Jeg var syke mengder på. Sånn skjer når man kommer på en søndag. Prøv å ture oss ned i mengden. Ja. Ja. Shit, ass. Det var faktisk sykeste. Nami! Folk. Ja, det. Oi, men det samme merke. Ja, ja, det tydeligvis det. Det definitivt en ja takk. Nei, men hit. Det var jo litt syke da. No. Den ser veldig utstoppet ut. Den så veldig utstoppet ut. Jeg lurer på om man kan klappe dem. Hæ? Lurer på om man kan klappe dem. Opprydd. Det helt sykt hvor mye vi har klart å rote de siste dagene. Det sånn jeg til og med vinduet fullt. Og så... Det dønner krisen. Ja, og det masse tomme poser. Og masse fulle poser, og masse søppelposer. Nei, det er døngale. Ja, døngale. Oi, filmer du? Ja. Jeg viser tilstanden her. Dokumenterer du til? Dokumenterer du tilstanden? Altså sånn. Mens det er så rotet det her, så er det sånn. Hva gjør vi? Pakker for hjemreise i morgen. Nei, rydder all søppel vår. Nei, tar et avslappende bad. Nei. Sitter og ser på YouTube. Kanskje. Kanskje. Åh, nei. Vi får vel starte med et eller annet her. Ja. Ja.